gå og vekke han pappa? Kan vi gå og si bank, bank, og så si stå opp? Hun sa jo at hun gikk på masse forskjellige prevensjoner og sånt i den tiden der. Så det var både plaster og piller og sprøyter, eller jeg vet ikke hva det var, men det var mye greier. Så jeg forventet jo ikke litt engang at jeg skulle bli, at hun skulle bli gravid og jeg skulle bli pappa.